pinne nå. Vannet har gått. Hæ? Ja, så kjør da, for faen. Vannet har gått. Har ikke du termin om to uker, da? Kjør nå bare! Kjør! Hvor ofte kommer vennen nå? Jeg vet ikke. Jeg aner hver sekund, tror jeg. Hvor i verden kjører du denne veien? Det er jo kjempeomvendt. Jeg kjører bare den døren ruta som vi har planlagt. Jeg kjører til høyre her oppe. Det går bra. Ta det med ro. Vi skal klare det her sammen, vi. Det er meg alene. Det er de som skal føde. Så teknisk sett er det deg, men jeg har jo også litt... Trine, denne her er bratt. Dette er sangen vår. Kom igjen, slapp skål. Bare len deg tilbake og nyt frihet. Use me and forever and ever. Det er liksom stemmer av. Men du ser ikke hva som skjer her. Jo, jeg ser alt. Jeg ser jo det. Oi, greit, greit. Du skulle likt å se hvordan du klarer å slappe av med jævla bomlekulle på vei ut av deg. Kan man kanskje bare være en av de som føder på do, da? Så du kan ikke føde på do neste gang? Det blir ingen neste gang! Kan du bare kjøre, da? Det er rødt. Vet du hva? Jeg driter på! Jeg vil ta den helvetesposen! Bare kjøre på ballekant! Trine! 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 Ikke! Framme! 19 minutter og 7 sekunder, det holder ikke. Nei. Men det går noe for bedre, da. Og når vi klarer det på 15, så kan vi gifte oss. Sant, lille venn? Ok, bare kjør meg hjem, du.